Skal bruke den her nå. Ja. Vi skal spille en som heter Kransen, som handler litt om nedleggingen i Vømmerdalen. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt i skoja, stilt i skoja. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt i skoja, stilt i skoja. En krans til deg, gamle Vømmerdalen. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt om en død. La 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 la. Nu så hyr dem lagt ned, nu så hyr dem lagt ned, lagt ned. Nu så hyr dem lagt ned, nu så hyr dem lagt ned, lagt ned. En krans til deg, strandhøvler i. Nu så hyr dem lagt ned, nu så hyr dem lagt ned, dårlig tid. La la la. Nu så er det stilt i skoja, stilt i skoja. Nu så hyr dem ødelagta, nu så hyr dem ødelagta, ødelagta. Nu så hyr dem ødelagta, nu så hyr dem ødelagta, ødelagta. En krans til deg, svetter badestrand. Nu så hyr dem ødelagta, nu så hyr dem ødelagta, forurensa vann. La la la. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt i skoja, stilt i skoja. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt i skoja, stilt i skoja. En krans til deg, gamle Vømmerdalen. Nu så er det stilt i skoja, nu så er det stilt om en død.